Høyre er feig som ikke kutter sykelønna. Hilsen Unge Høyre. De Grønne er urealistisk som vil fjerne oljenæringen på 15 år. Hilsen SV. Velkommen til Politisk kvarter, der det blir blått mot blått og grønt mot grønt. Vi starter med det første. På Dagsrevyen og NRK.no lørdag kunne du se at alle ungdomspartiene, bortsett fra AUF og Sosialistisk Ungdom, vil ha kutt i sykelønnet. Fordi da går sykefraværet ned. Fordi vi mener det er viktig å få på plass en bærekraftig velferdsstat. Fordi vi må prioritere de som trenger det aller mest. Fordi vi vil ha en velferdsstat som tar vare på de mest sårbare. Slik at våre barn og barnebarn kan få en like god velferdsstat som oss. Vi hørte også stemmen din her, Sandra Bruflot, nestleder i Unge Høyre. Velkommen. Takk. Du var bare 9 år i 2001, som var sist gang Høyre gikk til valg på å innføre egenandel ved sykdom. Siden har Unge Høyre på landsmøte etter landsmøte tapt kampen om å kutte i sykelønna. Det gjorde dere også nå i vår, da dere foreslo at folk som var syk skulle få utbetalt 80% i stedet for 100% av lønna. Du mener det skyldes feighet? Ja, litt grann. Fordi dette er et kutt som jeg tror må komme. Perspektivmeldingen som regjeringen la fram viser at vi har ikke råd til å fortsette sånn som vi gjør i dag. Og da kan man gjøre to ting. Vi kan enten øke statens inntekter, eller så kan vi kutte i utgiftene. I fremtiden så kommer vi til å ønske oss minst like bra velferdstilbud som vi har i dag. Men det er ikke mulig. Vi har ikke råd til det. Og da mener jeg at det hadde vært veldig mye bedre om man tok noen av de kuttene som uansett må komme nå, mens vi fortsatt har et handlingsrom, i stedet for å skyve det foran seg og overlate regningen til neste generasjoner. Og det er det jeg mener at man gjør når man ikke går inn for eksempel et kutt i sykelønna. Tone Trøen, helsepolitisk talskvinne, og her nå representant for Voksen Høyre. Hva svarer du til at din redsel for å miste velgere i dag gir kommende generasjoner i regning de kommer til å slite med å betale i morgen? Jeg anerkjenner først og fremst de ungdomspartiene som setter denne debatten inn i generasjonsperspektiv. For det er viktig og det er bra. Det trenger vi. Men når det gjelder kutt i sykelønn, så er vi og alle andre ordninger som handler om arbeidsmarkedet, så er vi veldig avhengige av det trepartssamarbeidet som er i norsk arbeidsliv. Og vi ser jo at forslag om å kutte sykelønn som på en måte ikke mottas positivt hos de andre partene, strander slik som det gjorde da for eksempel Stoltenberg foreslo det i 2006. Vi trenger en bred forankring og en bred forståelse rundt norsk arbeidslivspolitikk, og dersom vi setter på en måte hardt mot hardt når det gjelder sykelønn, så kan veldig mye annet stå på spill, også innenfor arbeidsmarkedet. Men betyr det da at politikerne er gissel av partene i arbeidslivet på grunn av avtalen om inkluderende arbeidsliv? Nei, det synes jeg ikke. Og vi har, selv om sykelønnen på en måte har stått slik den har vært i mange tiår, så har det jo skjedd veldig mye på sykefraværsoppfølging. Der har vi gjort et veldig, veldig stort arbeid i Norge mellom partene, nettopp fordi det er en veldig bred forståelse og veldig bred forankring rundt at det skal lønne seg å jobbe, og vi skal hjelpe flest mulig, raskest mulig tilbake i jobb hvis man er syke. Men avtalen om inkluderende arbeidsliv er fra 2001, og den hadde som mål å kutte sykelønna med 20%. Siden da har fraværet gått ned med 10%, viser de siste SSB-tallene. Må vi da vente i 16 år da, før vi når målet? Ja, det er jo en utfordring knyttet til sykefraværet i Norge, men vi er også blant de landene som har høyest andel folk i arbeid og høy produktivitet. Og det er jo på en måte det som er grunnlaget for velstanden vår, er jo at vi er mange som er i arbeid. Og så er vi nødt til å jobbe systematisk med å både sørge for at flere unge kommer raskt inn i arbeidslivet, at ikke folk er lenge borte fra jobb, og at vi fortsetter med disse viktige innsatsene for på en måte å senke sykefraværet. Bruflot, kritikken mot forslaget om å kutte i sykelønna er jo ofte at det her rammer de svakeste. Ja. Og hvis du har en hjelpepleier da, som er aleneforsørger for to barn, og som er full lønn og så sliter med å få endene til å møtes, og hvis lønna hans skal gå ned fra 100% til 80% hvis han er sykemeldt i 2 måneder, så merkes jo det. Ja, absolutt. Men la oss si at den hjelpepleieren blir ufør. Da vil den hjelpepleieren miste nesten 40% av inntekten sin, og vil ikke ha hatt noen mulighet til å spare penger for å kompensere for det.
Blir du syk en uke, så har du tross alt vært i jobb. Du har hatt muligheten til å spare opp penger. Men at jeg ikke enig at dette et kutt som vil gå ut over de svakeste, fordi dette tross alt mennesker som har en fast jobb å gå til, som har mulighet til å spare penger. Hvis vi hadde kuttet fra 100 til 80%, så ville vi fortsatt hatt en av de aller rauseste sykelønnsordningene i verden. Men i Sverige for eksempel, der man har kuttet, så ser man at sykefraværet er nesten halvert. Og jeg tror ikke på at nordmenn er så mye sykere enn det er i Sverige. Og så sier man også et annet argument som jeg mener man også kan ta med seg når man sier at dette er å ramme de svakeste, det er at hvis man det man kunne gjort er å harmonisere sykelønna og uføretrygden. Kunne man sagt at hvis du blir ufør, så får du 80%, men hvis du får influensa en uke, så får du også 80%. Det mener jeg er veldig mye mer rettferdig enn den rause ordningen vi har i dag med 100% sykelønn uten en eneste egenandel. Hva sier du til det forslaget, Trønn? Altså, jeg tror ikke det er noe tvil om at et kutt vil ramme de som kanskje har dårligst økonomi fra før. Det er veldig mange som står, store arbeidsgrupper som har en type jobb som gjør at du ikke kan gå litt syk på jobb. Men hvorfor skal du få 100% når du har influensa borte i uke, og så skal du få 66% av lønnen hvis du er ufør og ikke kan jobbe i det hele tatt? Jo, det er to helt forskjellige ordninger, og vi er jo opptatt av at vi skal på en måte styrke arbeidslinjen. Det skal lønne seg å jobbe. Jeg tror vi må sørge for innsats på mange områder. Jeg er helt sikker på at vi ikke kan kutte oss til velferd. Jeg mener vi er nødt til å skape den velferden, og det er jo det Sandra og jeg skal jobbe for i valgkampen, at Høyre skal fortsette i regjering, at vi skal fortsette satsingen på kunnskap, forskning, utdanning, slik at vi faktisk ruster våre barn til å ha mulighet til å komme seg gjennom hele utdanningsløpet og få seg en trygg jobb. For vi vet at er det en ting som virkelig sikrer velferden i Norge, så er det at mange er i jobb, og at vi kan skape mer. Og det er jeg helt enig i, men poenget er at hvis vi ikke kutter nå, så må vi uansett ta et kutt en eller annen gang i fremtiden. Og da er jeg redd for at det kommer til å svi veldig mye mer. Og det er det som er det enkleste her er å si at vi vil ikke kutte noen ting, ikke sant? Og det er også det mest populære, det er det som sikkert er hyggeligst på kort sikt. Men det jeg er bekymret for er at min generasjon med økte pensjonsutgifter, med mindre penger inn, og med økte utgifter, så vil ikke vi ha nok penger igjen til min generasjon, hverken til pensjon eller til 100% sykelønn. Da er det veldig mye bedre om vi kutter litt nå, så at det ikke trenger å svi akkurat så mye når vi må ta regninga. Stortingsgruppa til Høyre er jo full av folk som har sagt akkurat det samme som du sier nå, da de var i Unge Høyre, men som plutselig ikke synes det er så viktig lenger når de blir voksenpolitikere og blir valgt inn på Stortinget. Kan du love her og nå at du ikke blir en av dem dersom du blir stortingspolitiker? Ja, det kan jeg. Når det er sagt, så skjønner jeg veldig godt de som er valgt inn på et program, fordi det er det tross alt landsmøtet som har bestemt, men jeg skulle ønske at landsmøtet hadde blitt med på å kutte litt for en gangs skyld akkurat i år.